10 minutter, så det er... Kan jeg få en potetkuppose? Vil du ha potetis? Ja. Sikker? Ja. Ja, du, jeg må bare kjøpe den her. Så... Vær så god. Fint. Yes. Mm. Vær så. Jeg vil bare kjøpe den potetkullposen. Hvilken? Potetis, de er slutt. Titt da. Det er tomt, alt. Ja. Nei, men jeg kan ta den som ligger på gulvet. Da skal jeg si det om. Ja, fint, takk. Så... Hei, hei. Vær så god. Ja, jeg skulle ha dem. Du dyttet ned på gulvet. Ja. Chingo vida, kanskje. Ja. Vent da. Chingo vida, kom, kom. Hei. Ja, chingo vida. Min kompis han sa du vil ha noen hjelp. Den som du... Vent da, at Michel tid. At Michel tid! Kom! Kom, at Michel tid! Her! Vil du ha hjelp? Ja, Ah. Lukten brinner. Det brinner her. Ursäkta, brinner alltid i kön. Måste gå ut. Du får snacka med chefen din. Ja, varför inte säger du snacka med chefen? Okej, jag kan ropa honom. Jag är chefen. Vill du ha hjälp? Med chefen? Ja, ja. Vänta. Hej, behöver du hjälp?